Ring uten ti nights, ja. Favoritten kommer fra Galstad med Global Pixie, som Jonas Moberg trener og kjører. Vant på Bjerke sist. Vi er i gang med fjelløp V65-3. Forsiktig 8 Fenix Frisell, forsiktig også Velve Global Pixie. Det nummer 7 Miss Fairytale som overtar fra Torsjøken Bahama. Deretter igjen Princess Rhythm uten den 5 Vikingson, Mengerud 6 Vanessa Dream. Deretter 4 Miss Beach, så har vi 3 Tidy Light uten den nummer 9 Beauty Pedro. Deretter 11 Global Pixie. 5 Vikingson innom galoppen. 7 Miss Fairytale der, fremme Torsjøken Bahama i ryggen, 6 Vanessa Dream uten rygg. Han utvendig 4 Miss Beach, innenfor den nummer 1 Princess Rhythm. Kommer opp mot de første 5 som har åpnet etter 17-5. Med nummer 7 Miss Fairytale der fremme, tredje valget i føringen av Maxei Torsjøken Bahama utenfor den 6 Vanessa Dream. Tredje innvendig 1 Princess Rhythm. Deretter 3 nummer 4 Miss Beach med han utvendig, bak den favoritten 11 Global Pixie, fjerde utvendig 3 Tidy Light, deretter nummer 9 Beauty Pedro, så har vi en par lengder til 5 Vikingson, par lengder til 8 Fenix Frese. 1201, så angriper 11 Global Pixie på vei frem, Miss Fairytale i føringen 6 Vanessa Dream utvendig, 1000 de settes til 17, det var 17-6. Rundt igjen av 65-3, med nummer 7 Miss Fairytale der frem, 11 Global Pix arbeider seg frem, 6 Vanessa Dream galopperer. Lederyggen fortsatt på Torsjøken Bahama, bak den 1 Princess Rhythm, utenfor den 4 Miss Beach, 4. innvendig 3 Tidy Light, bak den nummer 9 Beauty Pedro, utenfor den 5 Vikingson, deretter 8 Fenix Fressel, så har vi 6 Vanessa Dream ned igjen. 7 Miss Fairytale fortsatt ut på den siste langsiden og bak seg Torsjøken Bahama. Utmål den 11 Global Pixie, han utvendig 4 Miss Beach, deretter 5 Vikingson, tredje innvendig 1 Princess Rhythm. 7 Miss Fairytale endrer opp tempo nå, nummer 11 Global Pixie, fortsatt fremst i anspoledryggen Torsjøken Bahama. For å tveile litt 11 Global Pixie, så kommer også galoppen for 11 Global Pixie. Storfavoritten er borte, 17,500 meter. Inn på den siste svingen, 7 Miss Fairytale der fremme, Torsjøken Bahama er åpning, deretter 1 Princess Rhythm, 4 Miss Beach, Fiaspo, 8 Fenix Fressel. Ut i oppløpet stadig vekk med Norsi Miss Fairytale, 2 Torsjøken Bahama på gang, 8 Fenix Fressel, 9 Beauty Pedro. Til på oppløpet fortsatt med Norsi Miss Fairytale, utfordres av Torsjøken Bahama, Torsjøken Bahama på siden av 7 Miss Fairytale, som svarer. 7 Miss Fairytale, Torsjøken Bahama, 7 Miss Fairytale eller Torsjøken Bahama, Torsjøken Bahama med et bitte lite grev. Det blir vel knapt Torsjøken Bahama foran 7 Miss Fairytale, tredje 4 Miss Beach.